Her står jeg da med Hans Bauer, Norges desidert beste feltreisrister. Jeg har vært så heldig å være på trening med han et par ganger. Det har vært veldig gøy i sprang. Og vi skal snakke litt feltritt. Ja, så Hans, hva er feltritt? Ja, feltritt er jo da hestesportens triatlon. Så vi rir jo både dressur, vi rir sprangridning og vi rir i terrenget med en og samme hest i samme konkurranse. Hvordan var det feltritt ble til? Hva... Ja, feltritt det startet jo som for å forberede hestene til å gå i krig. Så var det jo da den måten soldatene sjekket at hestene var klare og modige nok til å gå i krig. Men nå bruker man jo ikke hester i krig lenger, så da har jo feltrittsporten forandret seg. Så hvordan har feltritt forandret seg og utviklet seg da? Jo, det har jo blitt litt mer humant, eller i hvert fall litt, lages nå litt mer på hestenes premisser. Før så var det mye tøffere, da var det lengre distanser, var litt andre type hindre, og det tok mer krefter ut av hestene enn det gjør i dag. For før var det ikke sånn at de måtte galoppere et ganske langt stykke før de begynte på feltrittet ute, eller terrengrittet? Ja, før man, altså terrenget er jo en del, det er en tredjedel av det vi holder på med. Mm. Først så river vi jo et dressurprogram, og det er jo på middels nivå. Det er dag 1, starter alltid med dressuren. I gamle dager i feltrittsportens spede begynnelse, da var det dressuren til slutt faktisk. Og da var det mange stive og størle hester. Ja. Men i dag, i hvert fall, det har vært det, i moderne tid, så har jo da har dressuren vært først. Når vi da har ridd et dressurprogram, så er jo terrengdagen, det kommer alltid, eller som regel, som nummer to på terrengdagen, og da i dag så rir vi på det korte stevnet, så rir vi en cirka 4 kilometer, altså rundt 4000 meter. Nå snakker vi på litt høyere nivå da. Og på de lange stevnene, for det er to forskjellige klassifiseringer av dette her, og da er det 6000 meter cirka de galopperer i terrenget. Så hva er forskjell på lange og korte stevner som du nevner? Hva betyr det? Ja, du har det som kalles endagerstevner, eller et kort format, da. Og så har du langt format. Det korte formatet, da er det alltid dressuren først, så er det sprangen som nummer to, og så hopper vi i terrenget som nummer tre. Og det er på én dag? Det kan være på én dag, det kan være også på to dager, det kan være på tre dager. Derfor kaller vi det kort format. Forskjellen på kort og langt format, det er lengden på sprangbanen og lengden på terrengbanen og antall hinder man hopper. Det lange formatet, det er mer slitsomt enn det korte formatet. Men det lange formatet, går det også bare på en dag? Nei, går det alltid på tre dager? Det går alltid på tre dager, minst. Store feltrittstevner kan man, det gjør man ikke så mange av i året. Det lange formatet gjør jeg kanskje en, kanskje maks to sånne stevner i året, mens det korte formatet, det som er litt kortere, det kan vi ri mye oftere. Hva betyr mye oftere? Hvor ofte rir du på de stevnene da? Ja, en gang i måneden kan jeg gjøre det. Ja, og du rir jo mest i utlandet, eller du rir mest her? Eller? Ja, de klassene jeg rir for tiden er det ikke så mange av i Norge. Så da rir jeg i utlandet. Og det er dyrt, og det er langt å reise. Så det noen ganger så begrenser det litt grann hva jeg kan være med på, rett og slett. Det er bare sånn det er, dessverre. Jeg skulle ønske at det ikke var sånn at det var pengene som bestemte, men det er det som begrenser meg faktisk mye. Det er jo fantastisk at du klarer å holde deg på det nivået og ha bare én hest, for konkurrentene dine har vel mange flere hester? Ja, det har de. Men fortell litt, du begynte på Steinset år i feltritt, og så hva skjedde? Og etter hvert så ble jeg plukket opp da, og fikk være med på satsningsgrupper og landslag, og det ga meg veldig motivasjon den gangen. Hvor gammel var du da? Jeg var cirka
12-13 år, tenker jeg. Ja, da jeg begynte med pony og fikk være med på disse samlingene. Ja, jeg begynte på rideskolen når jeg var 8, og så har jeg liksom fortsatt med det. Jeg red på rideskolen i 5 år før jeg overtok ponyen til søsteren min. Og det var egentlig ikke noe sånn kjempegod pony, men det var en pen pony. Den stoppet stort sett alltid på stevnen jeg red, men jeg ga meg aldri. Og etter hvert så, når jeg da var en 15-16 år, så fikk jeg en ny hest, min første hest, som vi kjøpte i Danmark, og den var litt grann bedre. Hva er den da? McLeod. McLeod. Ja. Og ble du norgesmester eller nordisk? Den ble jeg faktisk norgesmester på, ja. Men jeg fikk en veldig god hest som jeg kjøpte gjennom Petter Flam. Det var Geir og Petter Flam som ordnet meg en fin hest, som heter Nice Crest. Det var min billett ut i verden. Så det var der det egentlig startet. Forskjellen på feltritt i dag og feltritt den gangen, er at da var det også med distanseridning, ja, og steeplechase, akkurat, og det er det ikke lenger i dag. Nei. Så det har blitt litt mer humant for hestene, men det jeg måtte gjøre med Nice Crest, det var etter at vi hadde ridd dressur den første dagen, så begynte jo det vi kalte utholdenhetsprøven. Det var det terrengprøven het før. Da var det en oppvarmings... et turritt på cirka 80 kilometer, som ble kalt fase A, og så kom vi tilbake, da kom vi i mål i fase A, så startet fase B, som var et steeplechase. Det er cirka 3000 meter, 3 kilometer, men mellom 6 og 8 hekker som vi skulle hoppe. Galoppløp, altså rett og slett steeplechase. Og det er sånn full galopp, liksom. Ja, 690 meters tempo var det, ja. Og det men var hva da er grunnen for det man har, og hvor fort skulle man ri den distansen? Var det noen skritt, eller trav, eller galopp? Eller? Ja, distansen gikk i trav og galopp. Og ja, så var det var for å varme opp til steeplechasen. Ja. Og så når du var ferdig med steeplechasen, så var det 10 nye kilometer som du skulle varme ned etter steeplechasen. Og så etter da en og hva gjorde man da? Altså, hvor... etter en, da traver man hesten da, etter man har, og da, dette gjør man på den distansen, eller gjorde det, og så skrittet man litt grann, men man måtte jo trave og galoppere mer enn man skrittet, og da vi kom da i mål på fase C, så var den andre distansen, så var det 10 minutters pause før hesten skulle gå i terrenget på sine 6 nye kilometer i terrenget. Så det er klart, og da var det det vi kalte 10-minuttersboksen, det var et lite område da, før vi gikk inn i startboksen og tut og kjør. Det høres jo helt vilt ut. Ja, det var også helt vilt. Men på de distanserittene, da er du alene der, og akkurat som du gjør i terrenget, det var ikke steeplechasen, det er ikke sånn at dere er mot hverandre, liksom. Det var sånn type 5 minutters mellomrom, eller noe sånt noe. Eller 2 minutters mellomrom, det er sånn det er startrekkefølgen i terrenget da, så går det suksessivt liksom fra du starter på fase A, distanse, steeplechase, distanse tilbake, 10 minutters pause bare for å gå over utstyret, og da var det også veterinærkontroll, hesten skulle sjekkes, og at den var fit for fight å gå i terrenget, og da var den ferdig varmet opp til å gå i terrenget da. Da hadde den jo hoppet disse steeplechase-hinderen og sånt, og så da var jeg bare rett av gårde. Så det var veldig, veldig spennende, og jeg er veldig glad for at feltrissporten har forandret seg, slik at nå kan vi ri flere stevner i året enn det vi kunne den gangen, per hest. Og så er jeg veldig glad for at på hestens vegne, at det der ble borte. Engelskmennene, det er jo de som gjerne ville ha det, så de fortsatte jo med dette frem til 2002, om jeg ikke tar helt feil, så hadde de dette fremdeles. De fortsatte et par år med dette her, selv om FI sa at nå går vi over, og kutter vi ut distanse og steeplechase. Så det er klart, dette lange formatet, det sliter jo på hestene mye mer enn det korte formatet. Mm. Så det diskuteres jo da selvfølgelig at man skal kutte ut det lange formatet, og heller beholde det korte formatet. Det er fordi at vi ønsker å ha friske, fine hester hele veien. Det går an å gjøre terrengdelen
teknisk vanskelig, slik at du ikke må galopere de 2 kilometerne ekstra som du gjør på det lange formatet, for da blir hestene slitne. Mm. Og da kommer jo skadene. Da skadene kommer. Mm. Så det er jo noe vi jobber veldig, veldig mye med, å trene riktig, gi hesten riktige belastninger, og at du ikke trener for mye, men at du heller ikke trener for lite. Det er en veldig balansegang som er veldig individuell fra hest til hest hele veien. Forklar litt mer i detalj de 3 delene, bare sånn kort. Dressur, sprang, terrengdelen, hva er forskjellen, hva er hindrene, hvordan ser det ut? Sur, det er jo et dressurprogram, så med et gitt dressurprogram vi skal ri. Hva er elementene? Ja, det er litt avhengig av hvilket nivå du starter. Da. Hvis vi snakker på mitt nivå, eller på Leopolds nivå, vil jeg si, da, så er det jo det er på middels nivå. Det er galopp, traverer, det er bytter, versader. Da mener du sjangementer når du sier bytter, ikke sant? Ja, da mener galopp, ja. Ja. Da er det sjangementer, men ikke serier. Mm. Det er enkle sjangementer. Mm. Så det ligger på sånn middels nivå. Men det skal være bra, og det skal være nøyaktig. Nå er det sånn det at vi kan ikke hoppe rundt med en Valegro-hest. Altså det er ikke det vi har, det kan vi ikke bruke. Vi kan ikke bruke topp dressurhester til å ri 1,30 sprang. Vi kan ikke bruke den topp dressurhesten til å hoppe i terreng heller. Det går ikke. Den er avlet, den er lagd og trent for å gå bare dressur. Mens en feltrishest skal jo være litt mer en allrounder, for å si på den måten. Så derfor blant annet er det veldig viktig at vi er nøyaktig med ridningen vår. Det er der vi kan score mye, mye poeng. En feltrits-dressurhest kreves ikke fullt like mye samling. Og så er det jo da sprangdelen, da er det 1,25 som vi hopper. På noen mesterskap så kan vi hoppe opp til 1,30. Og da er det som en vanlig sprangbane med hinder, og det er akkurat likt, ikke sant? Helt likt, ja. Det er ikke noen forskjell. Stort sett faste elementer, det vil si at nå har jo det vært en utvikling i det også, så mange hinder i dag er designet slik at de kan falle sammen. Hvis vi krasjer i det. Det vil si at da unngår vi rotasjonsfallene. Det at rytteren går først, og så lander hesten oppå rytteren. Det er det man ønsker å unngå, for det er da det har skjedd ulykker. Hva slags hinder er det? Du sier at de er ikke så faste som de var før. Nei, men det er jo faste hindre for det. Mm. De skal jo tåle at en hest kommer i full fart, og så skal de ikke... Ja, de skal tåle hvis man krasjer i det, eller tramper på det, eller kommer bort til det, så skal de i utgangspunktet ikke falle ned, men nå har det jo da kommet... Det har blitt designet hindre, der hvor for eksempel rekker rett oppstående hindre i terrenget. Så hvis du rifer fort på det, så er det fort gjort å få et riv, og da er det designet til å falle ned, og da får du 11 straffepoeng hvis det hindret rives, da, for å si på den måten. Men vi ønsker jo ikke at bakbommen skal da komme løpende eller rullende etter hesten en bakke, for eksempel. Så derfor er jo den feste, det er sånn fester og festeanordninger som gjør at bommen blir liggende. Men det er jo for å unngå at man skal styrte, da. Det er mye av det. Men det, for dere hopper jo over sånne grøfter, ja, og tømmerstokker, ja, og oppbakker, nedbakker, ja, gjennom vann. Ja. Tømmerstokker er ikke så vanskelig å hoppe over, for det klarer alle. En tømmerstokk. Nei, en tømmerstokk klarer du å skritte over. Det er ikke noe problem. Kommer opp for stor det her. Ja, men de er ikke så store. Det går så fint så. Jo, for jeg har gått noen av de store feltrissbanene, eller en terrengbane. Mm. Det er nemlig veldig forskjellig, har blitt korrigert noen ganger. Og da er det jo sånn at det er en grøft mellom, altså hvis du står nede der, så er det jo liksom opp her, så hopper dere liksom over 2 stokker på toppen der, ned i en dropp til et vann, for eksempel. Ja. Men så hva er det som er utfordringen i de ulike delene? I dressuren så skal hesten være, den skal ha en god bevegelse, god rytme, den skal være smidig, altså alt som en dressurhest egentlig skal trenge.
det er jo det som er viktig i terrenget, så er det veldig viktig at du har en hest som er godt trent, i hvert fall at vi har hoppet disse typehinderne veldig mange ganger. Vi kan ikke begynne å hoppe på de store hinderne først. Det er dårlig triks. Vi må begynne på de lave hinderne først når vi trener opp hester. Og så ja, det er jo liksom å trene veldig mye på hinder i oppoverbakker, hinder i nedoverbakker, lære hesten å hoppe grøfter, lære hesten å gå gjennom vann og ikke hoppe over vann. Det gjør vi aldri på sprangen på feltrittssprang, så har vi ikke vanngraver lenger, for det har det skjedd så mye ulykker på. Vi har vannmatter, men vi har ikke vanngraver. Disse hestene er trent for å ri gjennom vann og ikke over vann. Så det har skjedd noen ulykker på det på sprangbanen når vi har ridd feltritt. Derfor har man fjernet disse vanngravene. Men fortell litt om karrieren din. Hva er dine toppresultater? Hvordan ble det? Hva var det? Hvordan var det? Jeg har vært norgesmester en del ganger, faktisk. Husker ikke helt om det er 5-6 ganger. Dessverre så har jeg ikke fått være med på så veldig mange norske mesterskap. Når du rir på et høyere nivå, så prioriterer jeg de store stevnene fremfor norgesmesterskap. Ja, jeg har jo da vært nordisk mester, faktisk, i feltritt. Det var kjempestas. Det var en drøm. Så har jeg vært med på 2 europamesterskap. Ja, ellers så har jeg vært med og ridd i store, fine stevnene rundt omkring i Europa. Jeg er veldig, veldig, veldig glad for det. Og det er klart, å komme på en femteplass på en sånn svært stevne som det, det er mer det enn å vinne et stevne her hjemme i Norge. Og kommer man på 8. plass for eksempel på et av disse her store stevnene som jeg rir til vanlig, så er det faktisk en veldig, veldig bra prestasjon. Ja, det er helt fantastisk. Ja. Så det tenker man ikke så veldig på. De som er hjemme, de skjønner ikke helt alvorlig det jeg driver med til vanlig, for de ser stort sett bare de stevnene som er her hjemme i Norge, men det er en helt annen sport. Det er en helt annen sport. Mm. Men det er fantastiske stevner her i Norge også, for all del. Og det er veldig komplekst å drive med feltridning. Det er en vanskelig del, og derfor er det kanskje ikke så mange som driver med det, som i hoppning og dressur. Det er mye enklere å drive med hoppning. Jeg sier ikke at det er lettere å ri hoppning, men det er enklere å drive med hoppning, fordi at da er det ikke så mange varianter av ridningen som man trenger å holde på med. Hvilket er de gjeveste stevene å være med på? Eller de gjeveste? Det er jo mange som sikkert har hørt om badminton i England. Det er jo et legendarisk stevne, men jeg må si det at et stevne som jeg synes er fantastisk å ri, er Lomylen i Tyskland. Der er sporten så stor, der også. Så det er altså, der er det er vanskelig. Det er kult. Og mange tilskuere. Ja, det er tjokt med folk. Det er ta sånn som badminton i England, der er det vel, jeg tror det er 350.000 tilskuere bare på terrengbanen. Det er vel bare et idrettsarrangement som er større i verden. Det er vel IndyCar i USA, der er 500-600.000 med på dagen. Men, jeg har vært på badminton en gang på 90-tallet en gang, og da var det 17. mai ganger 2. Liksom. Det er 17. mai ganger 2, ja. Og sånn er det på disse her stevnene. Ellers så har du jo Bukkelo i Nederland, og ja, det er fantastiske stevner, og det er alt sirkuset rundt det også som er kjempemorsomt. Det er jo ikke bare ridningen, men det er alt stafasjen rundt det, og liksom det å gå rundt og være rytter da, så blir man sett på som helter. Mm. Så det er litt moro. Ja, i tillegg til rytter, så er jeg internasjonal banebyggekandidat, altså terrengbanebygger. Jeg er trener 2 gjennom Norges Rytterforbund, og jeg også figurerer som TD og overdommer på feltrittstevner her hjemme i Norge. TD? TD, altså teknisk delegert. Jeg er på vegne av Norges Rytterforbund, så passer jeg på at de som er på stevne følger reglementet. Ja, det er det som jobben går ut på.
faktisk. Det veldig bra. Ja, da, det til syvende og sist så handler det om at man skal konkurrere på like premisser, følge reglementet og oppføre seg pent mot hestene. Det bra. Mm. Tusen takk for at du vil dele din historie og en fantastisk karriere med oss, og hva feltet der.